God dag til deg, Ståle Utslagsnes fra Utslagsnes. Ja, god dag, ja. Takk for sist. Takk for sist, ja. Hva er det som foregår på Utslagsnes om dagen, Ståle? Du, det er jo strengt tatt både det ene og det andre, man vel kunne si. Ja, vel? Ja. Tror du ikke det skjer noe her? Jo, det er ikke det, sier jeg. Det er ikke bare i byen at det skjer ting, vet du. Vi har jo nettopp hatt høstmarked her, for eksempel. Ja, det stemmer, det fortalte du. Hvordan gikk det? Ja, det var kjempeopplegg det der. Det var... Og så var det dans bak butikken på lørdagskvelden der. Det var kjempestemning. Ja, hva? Med live musikk og full pakke da? Ja. Han, sønnen til landsmann, spiller orgel. Jaha. Ja. Med rytme og alt mulig inni, så det var skikkelig opplegg. Og det var i hvert fall frem til det begynte å regne. Ja, ok. Det la det litt dempa på stemningen. Ja, ikke på stemningen, men det ble sånn kortslutning i orgelet. Så det tok fyr i han, guttungen. Tok han fyr? Ja, han brann ikke opp. Det tok fyr i buksebeina på han, for at det kom vann inn i det orgelet. Og så begynte å brenne i det der høytalertrekk under, altså foran på det der... Ja, var det sånn svært stueorgel han hadde da, sånn hemmenorgel? Jeg vet ikke hva det heter. Det ser ut som en vanlig orgel. Men hvordan gikk det med gutten da? Ja, det er fint med gutten. Han rullet seg en sånn vanndam. Men orgelet gikk jo fyken. Ok, så da var det slutt på dansen, eller... Altså, med stemningen blir jo ikke noe... Altså, det var kanskje bare bedre stemning etterpå, fordi at han er jo ikke akkurat noen musiker, den her guttungen. Nei, ok. Nei, det går mest i Føggeldansen og Drømmen om Elin. Du vet, du blir jo lei av dem to etter noen timer. Men kan man bare to sanger? Ja, så spør jeg litt av den der Amazing Grace, men den går noe så sakte, den der Amazing Grace, så jeg bruker å ta den litt sånn sent på kvelden. Ja, så da ble det bare fest etterpå da, uten dans? Ja, folk danser jo like bra, men det er bare ikke musikk. Ok, ja. Skjønner. Så det var kjempearrangement det der. Ja, men hvordan gikk markedet, altså selve markedet, fikk du solgt noen skarvehatter, eller? Altså, jeg ser ikke bare på antall, vet du. Det handler vel så mye om profilering og på sånne plasser som her, vet du. Profilering? Ja, reklame. Du vet da hva reklame er for noe. Ja, jeg vet hva reklame er. Ja. Skape tilhøring til produkter og gi en slags, kan si, slags demonstrasjon av ting. Men altså, vet ikke de fleste på Utslagsnes hva det er du driver med da? Jo, selvfølgelig. Alle vet det, ja. Ja, men hvorfor trenger du å reklamere da? Herre min, det er nødt til å ikke sette seg på en krakk og tro at ting går av seg selv, Nilsson. Du må jo jobbe for å få grøt i saltet. Men er det noen på Utslagsnes som har kjøpt skarvehatt? Altså, jeg jobber på en litt annen måte nå. Jaha. Ja, jeg driver mer med sånn at det er, hva si, politisk. Du driver politisk? Ja, for... Og så tenkte jeg, jeg visste at Utslagsnes hadde vært en egen kommune, ikke sant? Ja. Og så hadde vi hatt skarv i kommuneskjeltet. Da hadde jo folk blitt mye mer klar over skarven og skarvehatten og alt det der, ikke sant? Jo, men skarven er... Og så kunne ordføreren kunne hatt en skarv i det smekket, og på konvolutten fra kommunen, så hadde det hadde blitt mye mer skarv i hele tatt. Ja, men så langt jeg vet, så er det i hvert fall to kommuner som har skarv i kommunevåpenet sitt allerede. Det er ikke snakk om våpen i hele tatt. Det er på et skilt. På ja, kommuneskiltet. Men jeg mener det, altså, det er to som har skarv på det ja. Skilt allerede, Ståle. Både Loppa og Røst, hvis det ikke heter. For jeg tror Røst er tre stykker. Ja, så får vi ha fire, da. Og det er jo ikke bare å lage en kommune heller. Du må jo, altså, hvor mye folk bor da på Utslagsnes? Nå er det cirka 40. 40? Ja, hvis du regner med Høgtangen og Lia, så er det nesten 50. Jo, men politikerne prøver jo å redusere antallet kommuner, så skal du skal lage en med 50 innbyggere. Ja, og hva er problemet med det? Nå skal dere ha rådhus og kommuneadministrasjon og kulturhus og skole og barnehage og eldreomsorg og alt, full pakke da. Ja, kanskje det, ja. Det er helt urealistisk, Ståle. Ja vel, det er mulig det, men... Hvis at man skulle gitt opp alt som var urealistisk, tror du at mennesker hadde kommet seg på Mars da, Nilsson? Ja, nå har vi jo ikke vært på Mars. Nei. Du har noe et svar på det meste, du.
Det er ikke... Vet du, du kan bare sette ned i storbyen der du, og tro at du er noe, så kan vi som har litt tak i armer og bein og held på og skape verdier og prøve å få skuta til å gå rundt her. Greit, ja? Du skal ha lykke til med det, ja, Ståle. Det er lett for deg å si der du sitter. Ja, altså... Hei, hei. Hei, hei.